I fjor presenterte vi et budsjett som både løser viktige oppgaver I dag og ruster Norge for fremtiden. Revidert nasjonalbudsjett nettopp en revidering av budsjettet. Det ikke et sted for nye store satsinger, men et naturlig stoppested halvveis I budsjettåret for å foreta justeringer og fortsette den kursen vi staket ut I fjor med vekstfremmende skattelettelser, raskere bygging av vei og bane og mer til forskning og innovasjon. I morgen gjør vi opp status for økonomien. Noe vet vi allerede. Vi på vei mot en ny normal, og det betyr at drahjelpen vi har fått fra olje og gass kan bli svakere enn vi har vært vant til. Vi vil fortsatt ha gleden av oljenæringen I lang, lang tid fremover. Men noen har mistet jobben I nedskjæringer, og det må vi ta på alvor. I en slik situasjon det spesielt viktig at vi skaper trygghet både for landets og den enkelte families økonomi. Denne våren har jeg møtt og diskutert utfordringen vi står overfor med bedrifter, økonomer og organisasjoner landet rundt. Blant annet det lille elektronikkselskapet Zaptec I Stavanger. Der møtte jeg entusiastiske ansatte som har utviklet teknologi og kompetanse til bruk I oljebrønner. Men denne teknologien nå tatt I bruk av en fransk elbilprodusent. Og det denne omstillingsevnen som var utgangspunktet da vi la frem budsjettet I fjor. Og det skal vi fortsette med I revisjonen av budsjettet, slik at vi skaper større inntekter til utdanning, forskning, infrastruktur, trygghet for helse og omsorg og arbeidsplasser til folk flest.